Da skal jeg lære dere en Monkey Vault. Og det er en måte å komme seg fortere over ting. I hvert fall min måte å gjøre det på, det er at du liksom sikter med hendene først, og liksom hopper mot objektet. Her, for eksempel. Og så kommer liksom beina etter, og så skal du liksom trekke de gjennom. Og så er det mange som sier liksom at de ikke klarer å få beina så høyt opp, men det er bullshit. Fordi, hvis man klarer å gjøre sånn her, så klarer du det. Så ikke si at du ikke klarer det. Hvis du ikke tør å hoppe opp sånn her med en gang, så kan du liksom poppe bare på siden. Hvis du ser at du kommer over, og så når du ser det, så er det jo bare å ta beina bort. Når du ser at du kommer høyt nok. Og så kan du bare prøve deg frem. Og bare ta beina lenger og lenger. Og etter hvert kan du prøve med fart. Lengre objekter, som dette. Du kan øve på mindre ting. Begynner du sånn her. Så kan du helt over. Du kommer til å få brukt på det garantert hvis du lurer med parkour eller freerunning. Ja, it's a wrap.